Fiske i Sølensjøen går tilbake til forhistorisk tid. Det er sus av saga over det gamle innlandsfiskeværet. På Grøtgarn, en liten halvøy nedenfor huskryngen på Fiskevollen, er det gjort gravfunn fra vikingetida. Her er funnet en veidemanns fulle utstyr. Sverd, øks, pilespisser, kniv og bryne, ildstål og ildflint. Sølensjøen er et av mange reportasjemål for Grønose. Her fant han miljø og typer som meislet seg inn i leseres og seeres sinn. Fra Fiskevollen, nord i sjøen, settes kursen til Sørenden, der det store fisket foregår. I gamle dager pågikk røyefiske både nord og sør i sjøen. Men nå til dags er det på grunnene her, sør i sjøen, at det beste fisket går for seg. Rakfisk er en etterspurt delikatesse fra Rendalen, og Hågen Hangård er en mester til å lage den. Dette er han ansvarlig for. Dette kan han, og han forsømmer aldri å gi fisken de nødvendige medisiner. Hva er det du kaller det, medisiner da? Ja, de bruker den litt sukker. Og det beror på hva det er sikker eller røye legner. De bruker litt sukker også. De bruker litt annet også. Men det er det ikke så påkrevet akkurat å få vette. Hvis jeg sier at du bruker nellik, hva sier du da? Ja, det er jo gjøye. Og saltpeter da. Og da. Det beror bare på å lage fisk i legner. Hvor lenge skal den stå i butten før du mener at den er ferdig? Ja, den som gir legner her nå om dagen i oktober, så bør den stå til jul. Stormen kommer brått ved Sølensjøen under høstfiske. I løpet av kort tid er finværet forvandlet til snøsludd og sterke vindkast som sliter i båtfester og river i netthang. Svart vind, som fiskene sier, pisker opp sjøen og betyr fare for garn som er ute. Sølensjøfisken er ikke redde for å legge ut, selv om sjøen er nok så stygg. Dette er karer som kan ta sjøen. De kjenner den ut og inn, og de har den ro og den sindighet som preger fjellfolk i alle situasjoner. Garn er kostbare vare. Det gjelder å berge hva berges kan. Oljehyre og sydvest er det ofte bruk for, og de fingerløse ullvottene kommer godt med. Å kjøre bikkjesnett er et vanlig uttrykk når fisken er ute på sjøen i styggværet. Det er om å gjøre og mestre båten slik at stavnen ikke renner rett inn i bølgen. Hågen og broren hadde mange garn med seg til lands denne stormdagen. Fisk var det også i dem. Men opprørt sjø fører med seg at det blir mer skitt enn fisk i garnet. Og så er det på'n igjen med rensking av redskapen. Det andre fiskelaget har også fått fisk og reddet garn etter stormen. En av veteranene ved Sølensjøen er Anton Hangård. En kar med mye humør og en treffende replikk. Og Grønose har en enestående evne til å få folk til å snakke, til å åpne seg og fortelle fritt og utvungent. Du, når dere var ferdig med fiske sånn om høsten i gamle dager, hvordan kom dere tilbake til Rendalen da? I tilfelle var det snø på bakken. Da brukte vi hester og sla og kjørte hjem fisken. Var det mange mange hester i følge? Ja da. Mye hest i følge. Omtrent alle sammen.
Var det mye fisk med da? Oj, ja. 3 tunner på hesten. Som drog over. Var det kaldt? Kaldt, ja. Ja. Dagfinn Grønnose har ofte vandret i Femundsmarka. Han er godt kjent i alle kroker av dette veldige området, hos samene på Valdalsfjellet og på de fleste avsidesliggende boplasser. Og i dette særpregede miljøet har han truffet mange, som for eksempel både gjeter rein og skjær i tre. Hans Sorken er en kunstner i Villmarka. Han skaper typer i tre, så levende at hun føler en har møtt dem. Her skapes kunst som burde ha blitt i bygda, og ville ha vært av stor verdi for kommende slekter. I dag er sorkenfigurene spredt over hele landet, og langt ut over grensene. Ja, Femundsmarka har mye å by på av naturopplevelser. En finner ennå rester etter de gamle som levde her. Enkle ting som forteller litt om levemåten. Kanskje er dette storgjedda ved Roasten som de gamle fortalte om. Kanskje var det her Jo Larsa satt og røkte fangsten sin. Tradisjonen er ikke glemt. I dag fyrer nye vandrere opp på den gamle røkeplassen. Det var fra disse traktene Grønnose hentet stoffet til sin første bok, Vandring i Villmark. Den er et forfriskende møte med mennesker og natur, og fikk kritikerne til å bruke sterke ord i sine anmeldelser. En sentral person i boka var Olava Femundshytten. Har du tatt denne fisken selv også? Nei, jeg har ikke. Det er mannen som har tjent den fisken. Men ellers har vel du tatt mye fisk i ditt tid, vel? Å ja, jeg har noe det også. Både når jeg var i mine yngre dager. Og jeg var med en far en gang og fisket, far min og fisket. Og da otret vi på en sjø. Og så satt jeg med otersnøra jeg da, og han satt og rodde. Og så slo det på en fisk, og så skulle jeg ta inn snøra og ta fisken. Og så resten av vattnet for meg. Så sa han far det, han at du har for sturte, fete finger, sa han. Men hva sa du for noe når dette gikk bra med fisket? Ja, jeg sa han ikke så mye da heller. Men litt tok du vei med. Nei, jeg vet ikke det er riktig. Ja, kom med det nå. Få høre hva du sa for nå. Ja. Ja, vi må ha det, skjønner du. Ja, vi skal tulle meg. Beskan tulle med, sa Olava. Og det har hun ofte hatt god grunn til å si. For liv i villmarka stiller store krav. Hun er et menneske som på sin måte har prøvd mer enn de fleste. Ro og besluttsomhet preger henne. En ro fjellene har gitt. En besluttsomhet livsvilkåren har festnet i sinne hennes. På en av landets utposter har hun fylt sin plass i det store samfunnsmaskineriet.